Hei, det er du, ja. Har du bablestemme? Ja. Ja, det er mange av oss. Der kan det være godt å møte andre med bablestemme. Vi i Bablestemmeforeningen jobber med å bryte ned tabuer rundt sykdommen. Et av våre viktigste våpen er selvironi. Nå hadde det vært godt med litt boblevann. Ja, eller et boblebad. Ja, her er en idé. Du tar en tur i boblen min. God idé. Jeg skal bare hente boblejakken. Ikke lev liv i en boble. Bli med i Bablestemmeforeningen, da vel. Du finner mer informasjon i gratismagasinet Snakkebabbel.